I kveld så skal vi løfte fram noe som kanskje du aldri har hørt. Og har du hørt det, så er det kanskje veldig sjelden du hører den siden av forkynnelsen. Det er jo slik at Bibelen er jo en historisk bok, men den er også en mektig profetisk bok. Og når det gjelder den profetiske siden av Guds ord, så er det veldig viktig at du er klar over det som er mye mer enn Israel. Profetordet endetiden, det spenner over veldig mye. Og vi skal stå opp i det som vi kaller for Bibelens krone, som har med framtidsperspektiv å gjøre, og det er Johannes åpenbaring. Og der står det i det 20. kapittel, og det vi leser der er vel kanskje noe av det mest dramatiske som ligger foran denne vår jord, som vi der leser og som vi skal løfte fram. I Åpenbaringsboken 20, og vi leser der ifra vers 11 i Jesu navn. Jeg så en stor hvit trone, han som satt på den, for hans åsyn vek jorden og himmelen bort, og det ble ikke funnet sted for dem. Og jeg så de døde små og store stå for Gud, og bøker ble åpnet, og en annen bok ble åpnet, som er livets bok. De døde ble dømt etter det som var skrevet i bøkene etter sine gjerninger. Havet ga tilbake de døde som var i det. Døden og dødsriket ga fra seg de døde som var i dem, og de ble dømt hver etter sine gjerninger. Og døden og dødsriket ble kastet i ildsjøen. Dette er den andre død, ildsjøen. Og hvis noen ikke ble funnet innskrevet i livets bok, ble han kastet i ildsjøen. Så ber vi Herre. Vi ber om nåde. Vi ber om visdom. Vi ber om hjelp. Og vi ber om åndsoppenbaring over ditt ord i kveld, så det kan gå fra hjertet, og det kan nå hjertene. Vi ber, Herre, om ditt nærvær, og at du vil åpenbare skriftene for oss, i Jesu navn. Amen. Når det gjelder den store hvite trone, som vi skal stoppe litt for, så er det viktig å være klar over at det har vært en begynnelse. Og vi sier Gud er alfa. Det betyr han er begynnelsen til alt som har begynt. Og vi regner, når vi ser på Bibelen, så er det 7 tidshusholdninger. Og det med tidshusholdninger, det er jo interessante bibeltimer. Men det har vært 7 tidshusholdninger. Eller det er 7 tidshusholdninger. Og vi er kommet til avslutningen av den 6. som er Nordens tid. Så har vi trengselstiden, og så har vi det vi kaller for den 7., det som er rikets tid, som du finner beskrevet der. Denne plansjen er utarbeidet av Ørebekk, en flott forkynner i Luthers sammenheng for mange, mange år siden, og den er meget interessant å drøfte. Og bortrykkelsen var det som Nils nå innledet med. Og i forbindelse med bortrykkelsen, som er Kristi dag, så skal vi også møte Kristi domstol. Meget interessant bibeltime. Det er ikke tema i dag. Og så vet vi det blir en bryllupsfest. Men så kommer da dagen hvor Jesus kommer og skal sette føttene på Oljeberget. Og det er det vi kaller for Herrens dag. Og så møter vi det vi skal løfte litt fram, dette med den store hvite trone. Og da er det viktig at du er klar over alt som skjer i dag i vår verden. Og det er mye som skjer i dag. Det peker fram mot Jesu andre komme til Israel. Han ble løftet hjem fra Oljeberget, Kristi himmelfartsdag, og det ble sagt på samme måte som dere så han far opp, på samme måte skal han komme igjen. Og når vi da ser på de politiske, økonomiske og sosiale hendelsene som vi ser i dag i verden, alt dette leder fram mot at Jesus skal komme igjen for å opprette sitt fredsrike på denne jord. Og da er det viktig at vi er klar over, djevelen har skrevet, vet dette bedre enn menigheten. Og hvorfor vet djevelen det nå sier bedre enn menigheten? For det at menigheten får ikke høre så mye om denne siden av Guds ord. De er jo vitende. Og det var det som var tragisk på Noas tid. Hva står det om Noas tid? De visste ikke av før vannflommen kom og tok dem alle. De var uvitende på Noas tid, men det var de ugudelige. Men vi som er frelst,
Vi skulle kjenne både tidene og stundene, så ikke det skal komme uforvarende over oss. Det er flere grunner til at Jesus skal komme igjen. Den ene grunnen er det. Han skal komme først som brudgom for å hente menigheten. Det er bortrykkelsens hemmelighet. Nå er ikke det temaet i kveld, og det er forskjellige synspunkter på det. Noen mener at menigheten skal ikke rykkes bort. Andre mener at menigheten skal oppleve en del av trengselen, og så videre, og så videre. La alt det ligge, det er ikke tema i kveld. Men han kommer igjen for å hente sin blodkjøpte skare. Dag og time kan vi ikke si, men vi ser tegnene fortelle at den tiden nærmer seg. Da kommer han for å sette føttene på Oljeberget senere, etter denne syvårs trengselen. Da kommer Messias, som Messias, for å frelse sitt folk jødene. Da kommer han også som kongenes konge og skal herske over denne jord. Og da kommer han som Davids sønn, og han skal gjenopprette sitt kongedømme og sitte på sin fars trone. Og Jerusalem blir det store sentrum. Den store hvite trone, hva er det som kommer til å skje? Og det er noe av dette vi skal løfte fram og stoppe litt for. Det har vært en begynnelse, som jeg sa. Og vi er på vei mot en avslutning, for han er alfa, begynnelsen til alt som har begynt. Men han som har begynt alt, han skal også avslutte alt, for han er omega. Hebreerbrevet sier i det første kapittel, han skal rulle denne jorden sammen som en kåpe. Husk på det, han skapte ut av ingenting. Og dagen kommer hvor Gud skal rulle alt dette sammen, og så skal han blåse det bort til ingenting, og så skal han skape nye himler og en ny jord hvor rettferdighet bor. Den hvite trone, eller som vi las, den store hvite trone. Hva er det for noe? Du vet vi har forskjellige dager, Kristi dag, som har med bortrykkelsen. Herrens dag når han kommer og setter føttene på Lydberget. Den ytterste dag som vi var litt inne på i formiddag i forbindelse med Lazarus, hvor Martha måtte si, jeg vet han skal oppstå på den ytterste dag. Da måtte Jesus si at jeg er oppstandelsen av livet. Og Jesus vekte jo Lazarus opp som et bilde på Israel. Men den ytterste dag, det er den dagen som de gamle talte om selve dommedag. Noen tror at det er dommedag når Jesus kom var for å hente brudeskaren. Nei, det var frelsesdag. Men han kommer og setter føttene på Oljeberget. Det er Herrens dag, og den dagen beskrives også som Guds vredes dag, og den beskrives også som Guds veldes dag. Når det gjelder det som har med Kristi, med den store hvite trone, så er det der Kristus er dommeren over alle de døde. Alle de som er døde i ufrelst tilstand. Når du leser Johannes evangelium, det 5. kapittel, vers 28 og 29, så står det, de skal komme ut, de som har gjort det gode til livets oppstandelse. Det har du bortrykkelsen. Men så sier han videre, men de som har gjort det onde til dommens oppstandelse. Og da er det stiget at disse som han beskriver til dommens oppstandelse, de skal stå frem etter de 1000 år, og da er det bøker skal åpnes i forbindelse med den store hvite trone. Dommen for den store hvite trone. Ja, tiden renner ut da. Og når det gjelder dette, så sier jo 2. Korinterne, det 4. kapittel, vi har ikke det synlige for øyet, men det usynlige. For det synlige, det var en kort stund, men det usynlige, det er evig. I Åpenbaringsboken 20 her, som vi las, så står det vers 11, det ble ikke funnet sted for dem. Da skaperverket gjorde sin tjeneste. Nå blir det borte. Gud som skapte ut av ingenting, han gjør det til ingenting som jeg nevnte. Alt det synlige som har vært, og det er mye flott å se.
Vi har mange av de som vi kaller for verdens underverker. Og mye av dette er flott også å se på i dag. Men alt dette skal en dag bli borte. Romerbrevet sier i det første kapitlet, vers 20, hans usynlige vesen, både hans evige kraft, hans guddommelighet, har vært synlig fra verdens skapelse av, det kjennes av hans gjerninger. Ved den store hvite trone, da slutter tiden, og evigheten begynner. Det var en som skulle beskrive evigheten, så sier han, tenk deg et høyt fjell av diamant. Diamant er jo det hardeste vi har. Så kommer det en liten fugl, en gang om året, og så sliper han nebbet på dette store, mektige diamantfjellet. Når det slipper ned, så er det gått en brøkdel av et sekund av evigheten. Hør, tiden er opphørt. Evigheten, den er uendelig. Og jeg så de døde. Små og store står for Gud, stod der videre her i Åpenbaringsboken 20, vers 12. Og de døde som stevnes for den hvite trone, de er ikke bare legemlig døde, men de er også åndelig døde. De har forspilt sitt liv. De døde i en fortapt tilstand. Og disse kalles nå fram for dommen. Da er det ikke nåde å få, men det er her bøker skal åpnes. Og det er her vi opplever, når vi leser vers 14 og 15, så nevner han ildsjøen i vers 14 og 15. Han nevner det tre ganger. Døden og dødsriket ble kastet i ildsjøen. Dette er den andre døde ildsjøen. Og hvis noen ikke ble funnet innskrevet i livets bok, ble han kastet i ildsjøen. Livets bok. Mange tror at det er bare i Åpenbaringsboken du møter den. Er du klar over når du leser i 2. Mosebok? Det er 32. kapittel, vers 31, 32 og 33. Da leser du om Moses. Hva er det du leser om Moses? Moses sier, folket hadde vendt seg til denne gullkalven, og så roper Moses, dette folket har gjort en stor synd, Herre. De har gjort seg en gud av gull. Å, om du ville forlate dem deres synd. Men hvis ikke, roper Moses, da stryk meg ut av din bok som du har skrevet. Hva er det Gud svarer Moses? Hver den som har syndet mot meg, han vil jeg stryke ut av min bok. Skaren for den store hvite trone. Den skaren vil oppstå etter de 1000 år. Disiplene, som du leser om i Markus, det 9. kapittel, de talte med hverandre. Hva er det oppstår fra de døde? De var kjent, da kom en oppstandelse. Men Jesus talte om at noen ville oppstå fra de døde. Og dette var ukjent, og det er også ukjent for mange i våre dager. Men alle som har dødd ifra Kain og framover, de som bevisst ikke har tatt et standpunkt, de vil den dagen måtte fram for den store hvite trone hvor bøker skal åpnes. Jeg tror, og jeg skal komme litt mer inn på det, så jeg skal ikke forgripe det. Paulus, han sto foran Felix, denne landshøvdingen. Og når Paulus står foran Felix, så sier Paulus til landshøvdingen Felix, «Jeg har det håp til Gud, som også disse selv venter på, at det skal finne en sted, en oppstandelse, både av rettferdige og urettferdige.» Hva var det Paulus så fram mot? Han så fram mot de urettferdige, som har forkastet frelsestilbudet. Er dette dårlige mennesker? Nei. Men de forkaster frelsestilbudet, og det er denne dagen som Paulus har frem til, når han sier det blir en oppstandelse også av urettferdige, og det blir ved den store hvite trone.
Det er et vekkende, og det er et skremmende perspektiv vi nå snakker om. Og Daniel, som vi var inne på i går, han sier i det 12. kapittel vers 2, «De mange som sover i jordens mull, sier, skal våkne opp noen til evig liv.» Det finner du når Jesus kommer og forhenter brudeskaren. Og noen til skam og evig avsky. Hva blir enden for de som ikke vil tro og ta imot frelsestilbudet? Våre venner sang, i dag er det nåde å få. Jeg tror det er viktig at folk stilles på valg. Og vi som er frelst må også stilles på valg. Herren må hjelpe oss. At ikke likegyldigheten og sløvheten og velstanden passiviseres. Jeg husker vi hadde besøk av en pastor fra Kina. Vi var pastor Folkes på. Og denne pastoren han la ut, og han fortalte om lidelsen han hadde gått igjennom. Han frydet seg når han ble satt til å tømme latrinene og søpple tankene der i fangeleiren. For det var ingen andre som ville ha den oppgaven. Men han sto der nede, sa han, så holdt folk seg, og vakter, de holdt seg unna i lang avstand, for stanken var så uendelig. Men der nede, sa han, da løftet hendene, jeg priste Gud, og jeg sang lovsanger og takk til han som hadde frelst meg. Og jeg visste, skal jeg gå til grunne her, så venter det en herlighet sammen med Jesus. For forunderligvis, så kom han ut fra fangeleiren. Vi hadde gleden av å ha besøk han når vi var pastorfolk østpå. Og denne pastoren, må jeg si, han sa noe før han avsluttet. Når dere hører på meg i dag, sa han, så tro dere, og vi hadde aldri klart å gå igjennom dette, så sier han det, kommunismen, den holder oss brennende. Men dere her i Vesten, sa han, der har materialismen, den gjør deg likegyldige, den gjør deg sløve, der blir passive, sa han, og der trenger virkelig å rustes at Herren får ruste deg her i Vesten, så det at dere skjønner tiden og forstår hvor vi er henne i endetiden. Han har helt rett. Døden, står der i Åpenbaringsboken 20, vers 13. Døden ga tilbake de døde som var i den. Og når det gjelder døden og dødsrike, så vet du ved den store hvite trone, så må døden gi tilbake alle de som er i dens varetekt. Legemene som den har tatt, og der ved den store hvite trone, så vil den enkelte måtte møte fram. Og når Bibelen taler om de skal fram, så er det som levende ånder Gud skal kalle de fram, ifra havet, ifra slagmarken, ifra gravstedet, og så videre, og så videre. Peter sier, Kristus led en gang for syndere, en rettferdig for urettferdige. Han som led døden i kjødet. Men hva skjedde med Jesus? Han ble levende gjort i ånden. Og det var i ånden Jesus gikk bort og prekte for åndene som var i varetekt. De som tidligere var ulydige, den gang Guds langmodighet ventet i Noas dager, mens arken ble bygget, understreker Peter i sitt første brev og tredje kapittel. Nå skal jeg si deg noe. Du kan lese ukeblader, og du kan høre vitnesbyrd av mennesker som har hatt nær døden opplevelse. Det er de som mener at de har dødd, og i det de gikk ut av denne tilværelsen, så de et stort lys. Det er ikke farlig å dø, sier de. Da vil jeg spørre, hva er det store lyset de ser? Og nå må du høre godt etter. Det første et menneske som går ut av denne tilværelsen og ikke vil ha noe med Gud å gjøre, det første det mennesket møter, det er Gud og hans lys.
Det er Gud som er den allmektige. Det er hans velde som omfatter alt. Djevelen, står det, hadde dødens velde. På den måten at han kunne kreve Gud, at Gud måtte stå ved sitt ord. Derfor kan det ikke misforstås. Og det djevelen krevde var det at den som synder, han må dø. Og det har du dette bildet ifra Lukas 12 om den rike mannen. Du dår i denne natt kreves din sjel av deg. Hvem skal så ha alt det du har samlet? Døden og dødsrike er ikke det samme. Men døden og dødsrike, disse begrepene, de hører veldig nøye sammen. Så når døden inntreffer, så er døden og dødsrike oppholdsstedet til oppstandelsen skal finne sted. Og for den som er frelst, så er det ikke dødsrike som er venteværelse, det er paradis. Hør, før Golgata levde folk i frykt for døden. Det var to avdelinger i dødsrike. Du hadde Abrahams jød, og så hadde du selve pinens sted. Men det var et stort svelg imellom disse, leser du om i Lukas 16, om den rike mannen og Lazarus. Dødsrike, det er der nede. Og der nede i dødsriket, i Abrahams jød, det var der alle de hellige, ifra Adam og fram til Jesus døde på Golgata kors. For når Jesus dør på Golgata kors, hva gjør han? Da går han ved sin, når han roper ut, det er fullbrakt. Legg merke til, han ropte ikke bare fullbrakt, men det er fullbrakt. Hva betyr det? Alt det synden hadde forårsaket, det sonte han. Adam og Eva tok av treet. Da ble reist et nytt tre der på Golgata kors. Alt det vi mistet i den første Adam har vi fått tilbake i den siste i Kristus. Og derfor er det slik, før Golgata var det fryktelig å dø, men etter Golgata så lyder det, salige de døde som dør i Herren herefter. Over dem har den annen død ingen makt. Og jeg sier halleluja. Dødsriket er der nede, sier ordspråket 15. Jakob, vet du, når de fortalte at Josef var tatt liv av, og de hadde denne blodige kjortelen, skal da sende mine grå hår med sorg ned i dødsriket, sa han. Koras barn, de ble sendt ned i dødsriket med alle sine, sier 4. Mosebok. Så dødsriket er der nede. Men når Jesus ropte ut det fullbrakt, så gikk han ned, og så tok han nøklene fra djevelen til døden og dødsriket. Og så gikk han bort, og så låste han opp for alle de som var i varetekt. Og så førte han de ut, og den første som gikk i triumf, det var røveren på korset, og i triumf tok de inn i paradis som et venteværelse til selve himmelen. Døden er den siste fiende. Derfor er ikke døden og graven det siste for oss som er frelst. Da venter et salig håp, en framtid sammen med Jesus. Når det gjelder dette, så står der i Åpenbaringsboken 20, vers 13, havet ga tilbake de døde som var i det. Havet ga tilbake. Og Bibelen taler mye om en avgrunn, et fengsel som ånder holdes i varetekt inntil dommen. Og Peter sier i det andre kapittel i vers 4, for Gud sparte ikke de engler som hadde syndet, men styrte dem ned i avgrunnen, der de ble holdt i varetekt i mørke huler inntil dommen. Ved den store hvite trone, der blir vi dømt. Når bøker blir åpnet, gjerningene, og det er noe av dette vi leser om, den rike mannen, når det går opp for han, han slår sin øyne opp, og han pintes fryktelig i denne situasjonen han var i. Og da ber han tre inderlige bønner, og han ble ikke bønnhørt. Den første bønnen var, om han bare kunne dyppe det ytterste av sin finger i vann,
og svalhans tunge. Det en av de mest dåraktige bønnene du leser om. Du tørst, så holder det ikke med en liten dråpe. Den andre han kjente nød for sine brødre, at ikke de måtte komme til dette pinens sted. Send Lazarus, vekk han opp og send han, så han kan advare dem. Hva er det svaret? De har Moses og profetene. Hva betyr det? De har Guds ord. Og så ber han igjen, nei, send du Lazarus. Nei, får han svaret, de har Guds ord. Da kommer en omega, en avslutning. Og den avslutningen det som skal skje. Dommen der ved den store hvite trona. Der viker jorden bort og himmelen. Det vi ser av jorden og himmelen i dag. Da har Gud fullendt sitt arbeid i skaperverket. Der slutter tiden som han hadde sin begynnelse i fra skapelsen. Og så skaper han nye himler og ny jord. Hør, vi kan ikke slutte der. Og nå kunne jeg understreke dette med den store hvite trone enda mer. Men jeg må dra deg videre i kveld til det neste kapittel. Og du skjønner, når du kommer på møte, så er det så viktig. Og når jeg har vært pastor, så har jeg sagt til menigheten, når jeg forkynner, i formiddag, da skal jeg strekke deg skikkelig. Og der går hjem og undersøker, det sånn? Stemmer det? Det Gordon har prekt til dere i formiddag. Gå hjem og gransk, undersøk. Og så skal forkynnelsen, den skal være med å utvide din troshorisont, så du får et større vidsyn. Det er noe av forkynnelsens hensikt. Og det er mitt ønske med disse møter. Men jeg må ta dem videre. For hvis vi skulle avslutte med den store hvite trone, så ville du ha gått så sørgmodig ut av dette møtet. Så det kan vi ikke slutte. Hva sier han videre i Åpenbaringsboken 21, ifra vers 1? Og jeg så en ny himmel, og det er en ny jord. For den første himmel og den første jord var veket bort, og havet er ikke mer. Og jeg så den hellige staden i Jerusalem stige ned ut av himmelen fra Gud, gjort i stand som en brud som er frydet eller smykket for sin brudgom. Fra tronen hørte jeg en høy røst som sa, se Guds bolig er hos menneskene. Han skal bo hos dem, de skal være hans folk, og Gud selv skal være hos dem og være deres Gud. Han skal tørke bort hver tåre fra deres øyne. Døden skal ikke være mer. Ikke sorg, ikke skrik, ikke pine skal være mer, for de første tingene veker bort. Og han som satt på tronen sa, se, jeg gjør alle ting nye. Og han sier til meg, skriv, for disse ord er troverdige og sanne. Halleluja. Hør, døden er en del av livet. Vi kan ikke flykte fra døden. Denne kommer på en eller annen måte, så møter vi den når noen av våre kjære vandrer ut av den tilværelsen. Som pastor gjennom mange, mange år har jeg forrettet, uten å ta for hardt i flere hundre begravelser gjennom årene. Jeg har stått ved mange dødsleier. Og noe av det verste jeg opplever når du får rett i begravelse, det er når du må få rette over et lite barn som blir borte. Eller en ungdom som så hastig rykkes bort. Eller en i sine beste år. Men når jeg får rette i mennesker som har levd et langt liv, så hender det når jeg kommer i samtale med de pårørende, og de sitter og snufser og gråter, og jeg kjente den som gikk bort, som bare ønsket å flytte, så sier jeg, nå må dere skjerpe dere. Hun gamle mor, hun ville jo flytte. Og nå burde dere rope halleluja, takk og lov, for hun gamle mor, hun er gått over grensen for å være med Herren. Og da skal vi ikke sørge som de som ikke har håp, men vi skal glede oss over at det lyder et gjensyn. Og Jesus sier i Johannes 14, vers 2, «Jeg går selv bort for å gjøre stand et sted for dere.» Og Johannes oppenbaring, som jeg nevnte innledningsvis, den kaller vi for Bibelens krone.
den danner høydepunktet i den profetiske åpenbaring. Johannes åpenbaring, det som er en lyskaster, som retter lyset framover over framtiden og de mange begivenheter som vi skal møte. Vi møter dramatiske forutsigelser, og den beskriver verdensrikenes sluttfase og ende, og vi møter mye utfordrende når vi leser Johannes åpenbaring. Men, jeg pleier å si, Bibelen kan du sammenligne med en sirkel. Den slutter ikke før den er nått tilbake til det punktet den begynte. Når du studerer Bibelen, så vil du finne de to første kapitlene i Bibelen. De forteller om menneskets lykkelige tilværelse i det første paradis. Mens de to siste kapitlene forteller om det gjenvunne paradis og herligheten der. Det tredje kapittelet i første Mosebok, det begynner med slangen som forfører mennesket. Det tredje siste kapittel i Johannes åpenbaring, det viser slangens endelige utrivelse og nedkastelse i ildsjøen som vi har lest om. Og den lange beretningen fra det tredje kapittel i første Mosebok til det tredje siste kapittel i Johannes åpenbaring, det er fortellingen og historien om menneskets vei tilbake til Gud og paradiset. Og da gjelder det at du ser linjene i Bibelen. Så Bibelen begynner her på jorden, men den ender i himmelen. Mennesket tapte et jordisk paradis, men med å velge Jesus, så venter det et himmelsk paradis på deg og meg. I det første paradis, der kom Gud Herren på besøk. I det siste paradis, som han gikk hjem for å forberede og gjøre i stand, der skal han bo. Edens hage var stedet for det ene første menneskeparet, men himmelen blir stedet og hjemmet for en hel slekt av millioner, ja milliarder er den skaren som skal være sammen med serafene, sammen med kjerubene, sammen med englene og synge den nye sangen. Tenk, der skal du og der skal jeg få være med. Jeg tror det er viktig at vi løfter blikket. Det er ikke så ofte du hører om himmelen. Begge mine besteforeldre, de var emissærer. Og jeg husker jeg kom på Mandal sykehus og besøkte min farfar. Han lå der, 87 år gammel. Hadde levd et rikt liv. Hadde stått i mye vekkelser der nede på Sørlandet. Han var en gubenådet vekkelsesforkynner, og når jeg reiser rundt og enda treffer mennesker høyt til oss, så sier de, vi ble frelst når din bestefar var på vårt hjemsted. Men han var radikal, sa de. Ja, på hvilken måte da? Han kunne preke helvete, så folk skalv. Og jeg måtte si til min farfar, de sier at du var radikal, og du kunne preke helvete, så folk skalv. Jeg har sikkert skremt noen inn i himmelen. Det gjør ingenting, sa han. De ble frelst, og det brydde han seg ingen verdens ting om. Men de ble frelst, sa han, og det var det viktigste. Men jeg husker han ligger i en døs der på Mandal sykehus. Hans seks barn, min far, satt der og våket over han, og han lå i en døs. Så sier min tante, for han var veldig stolt av at jeg hadde begynt å reise som forkynner, og så roper tante, nå kommer Gordon, sa han. Og der slo han øynene opp. Og så samlet han kreftene, og så tok han tauet på sengehesten, og så dro han seg opp. Og så kikket han meg rett inn i øynene, og så pekte han, Gordon, sa han, hold fast på det du har, så ingen tar din krone. Og så ramlet han tilbake, og så gikk han ned over grensen. Det var en sterk opplevelse. Det minnet, det har fulgt meg i årene etterpå. Hold fast på det du har, så ingen skal ta din krone. Guds frelsesplan, det er en ny himmel, og det er en ny jord. Vi har ansvar for tiden hvor vi bruker den her. Evigheten forstår vi bittelite av. Men Gud har lagt evigheten ned i hvert eneste menneske. Og når du leser Åpenbaringsboken 21 og 22, så beskriver han en ny himmel. Og han beskriver en ny jord hvor rettferdighet bor. Og mange tror
at Johannes, han kom med nye åpenbaringer. Han gjorde ikke det. Du vet, Johannes stadfestet det som Jesaja skriver. Jesaja beskriver himmelen. Daniel så framtidsperspektiver. Det samme er det som Johannes stadfestet. Så Johannes var det han skriver, og det Gud ba han å skrive, det var gjentagelse av hva Gud hadde vist Jesaja, og hva han hadde vist Daniel, og det som Jesus talte om. Derfor finner du, det er en samhørighet når du studerer også en del av det Jesus sier i de fire, eller to av evangeliene, Matteus og Lukas, kan du trekke sammenligninger her. I Jesaja 65, vers 17, der sier Jesaja, for se, sier Jesaja, Gud skaper ny himmel og ny jord, og de første ting skal ikke minnes. Ingen skal mer komme dem i hu. Og så sier Jesaja i det 66. kapittel, vers 22, for liksom den nye himmel og den nye jord som jeg skaper blir stående til evig tid for mitt åsyn, sier Herren, slik skal også dere sett, og det navn dere har blir stående til evig tid. Ser du linjen? Får du med deg hva de så, disse gammeltestamentlige hellige? I Åpenbaringsboken 21, vers 5, så sier han, se, jeg gjør alle ting nye. Det er det vi kaller for Bibelens siste skapelsesord. Og når du leser om de gammeltestamentlige hellige, så står det at de så staden langt borte med de faste grunnvoller, og de bekjente, de var fremmede og utlendinger her nede. Ofte sies det når noen dør, ja, nå er hun borte, nå er han borte. Hør, den som er frelst går ikke bort, han flytter hjem. Når vi sier, ja, nå gikk hun hjem til himmelen, nei, de går til paradis. Det er et ventevers til selve himmelen. I himmelen, der skal vi toge samlet inn. Derfor, de som er døde i dag i troen på Jesus, vi skal ikke komme i forveien for dem. Men når Jesus kommer, som Nils så fint innledet med, så går han veien om paradis, og så henter han de hens over det, og så skal vi sammen med dem løftes i skyer opp i luften for å møte Herren. Og så la oss, Nils, trøste hverandre med disse ord. I vers 1 her i Åpenbaringsboken 21 så står det, havet er ikke mer. Jeg vokste opp der ute ved Lindesnes. Jeg har stått mange ganger og skuet utover når bølgene har gått sterke. Havet er ikke mer. Hva står havet som et bilde på? Det står for avstand. Det blir ingen avstand i himmelen. Det blir bare nærhet. Når du leser videre i dette kapitlet, så møter du muren som er jaspis. Du møter glarhavet som er krystallklart vann. Du møter staden med Guds herlighet. Og staden trenger ikke solen eller månen, for Guds herlighet skal opplyse staden, og lammet, Jesus, skal være stadens lys. Staden har grunnvoll, og den har 12 grunnsteiner. Navnet på lammets 12 apostler, og så har den grunnsteiner, Og som pryder byens mur. Og det er da jeg vil si til deg, muren, den står så for et bilde på trygghet. Og jaspis, det er veldig flott stoff. Det slipper lyset igjennom, og herligheten vil stråle igjennom og utover. Stadens porter, de portene, de var perle. Og disse portene, de var i alle himmelretningene, tre i hver himmelretning. Og disse portene, de er bare for Guds folk. Og de var av perler. Og det viser, det er nådens porter. Og disse portene er åpne for frelsen, den er for alle. Derfor er det slik at bare de som har gått igjennom frelsesdøren, den trange døren, de møter en vid og åpen himmelport, og hvor vi skal være sammen med Jesus. Og så står det i vers 27 i dette kapitlet, intet urent skal komme inn i staden. Ingen som far med styggedom og løgn, bare de som er innskreven i livets bok. Og der vil jeg si til deg, hva er det som gjør himmel til himmel? Hva er det som gjør hjemmet ditt til hjem? Er det de fine tingene og bildene? Nei, det er at mor er der.
det at far er der, det er med atmosfæren i hjemmet. Det er det som gjør hjemmet til hjem. Og det er det som gjør at barna føler seg trygge. De har mor der, de har far der. Dette er hjemmet hvor atmosfæren skapes. Da kom en gutt hjem en lørdagskveld. Far hadde sittet oppe og ventet på ham. Denne sønnen var begynt å drikke og feste. Faren var fortvilet over sønnen som hadde begynt å se ut. Han hadde vært med på bedehuset. Da var det lenge siden han hadde vært der. Kom i dårlig lag, og foreldrene merket ofte i helga at det lukta. Denne kvelden så sitter far oppe, han hadde bitt, han hadde sukket. Og klokka ett på natta så går døra opp, og sønnen kommer hjem. Han kikker inn og ser det er lyst, og ser far sitte der. Han kikker seg litt opp, og så kikker han på far sin, og så smiler litt skjevt, og så sier han, ja, ja, far, sa han, hva vil du si hvis du ikke ser meg i himmelen da? Jeg vet ikke hva du ville ha svart, men Gud ga far et konkret svar, og far svarte kontant tilbake, da blir du som jeg aldri hadde hatt deg. Med den hilsen snudde sønnen og gikk og la seg. Søndagen gnagde dette, da blir jeg som jeg aldri hadde vært hans sønn. Mandagen kom, det gnaget, tirsdagen og onsdagen. Lørdag var det nytt møte der på bedehuset. Det ble ikke noe fest han søkte. For hele uka hadde det runget i han. Da blir jeg som jeg aldri hadde vært sønn av min far. Der denne lørdagskvelden overga denne gutten seg, 22 år gammel, knelte han ved første benk, og far fikk be til Gud med han, og han fikk lov å begynne et nytt liv. I dag er denne ungdommen blitt en voksen mann, og denne mannen har fått være mer tjent i Guds rike, men han fikk en advarsel. Han møtte et så kontant svar som gjorde at han ble rystet og skjønte det er en himmel å vinne, og det er et helvede å unnfly. Hør, det har vært en alfa. Vi er på vei mot en omega, en avslutning. Mye mer kunne vi ha sagt. Jeg skal gå inn for landing. Den dagen vi flytter hjem, når det gjelder himmelen, der blir alt fullkomment. Det blir en fullkommen salighet. Det blir en fullkommen trygghet. Og det blir en fullkommen herlighet. På oss vil vi ha et nytt navn. I oss vil vi ha en ny sang. Omkring oss vil det være et nytt Jerusalem. Under oss vil det være en ny jord. Over oss vil det være en ny himmel. Foran oss vil det være stadig åpenbaringer av den guddommelige kjærlighet Jesus vil utstråle som aldri tar slutt. For en framtid. Kan du si nei til dette? Du er på vekkelsesmøte på misjonshuset på Vigrestad i kveld, og Herren står med en åpen famn og ønsker deg velkommen. Men jeg tror, og det må jeg legge til, jeg tror vi skal bli ganske forundret på den andre siden. Jeg tror det var mange vi tenkte, ja, hvordan gikk det med den? Jeg tror Guds nåde strekker seg mye lenger enn det vi tenker. En sånn en opplevelse har jeg ifra en mor som virkelig hadde nød for sønnen sin. Han var på fiskebåt, og denne sønnen var en litt sånn røff kar, røff i snakket, men mor ba. Og så skjer det da, de er ute på tråling, og de hadde dratt inn trålen og tømt den, og så hiver de ut igjen, og han var litt uforsiktig, så i det han står der, og veieren går ut, og trålposen senkes i havet, så blir han heftet fast
med oljeutstyret han hadde på seg, og så blir han dratt over kanten, og i det han blir dratt over kanten, så roper han de verste eder og forbannelser du kunne tenke, og de var jo dypt fortvilet, der de ser han forsvinne i havet, og flere ting gjorde at det gikk en stund før de fikk slått om spill igjen, og når de drar trålen tilbake, så henger han enda, for han var kjørt skikkelig fast i klærne, henger livløs når de får han opp på dekk, og de setter i gang med gjenopplivning. De får liv igjen. Og når han slår opp øynene og kikker, så sier han, er frelst, sånn. Frelst, sier de. Du sendte jo de verste eder og forbannelser, og så er du frelst. Nei, nå må du slutte. Så sier han, i det jeg holdt på å miste bevisstheten, så jeg mor mi. Jeg vet hun har bedt for meg. Jeg vet hun har sukker. Jeg vet hun har ropt mange ganger. Jeg har hørt hun der hun ligger på soverommet om kvelden, og hun har nevnt navnet mitt, og jeg har tenkt at hun ikke kan slutte. Og da ropte jeg, frels min sjel, Herre, og noe mer husker jeg ikke, men jeg ble fylt av en veldig fredsom. Han vitner fremodig om sin frelsesopplevelse. Jo da, jeg tror på den andre siden, så skal vi bli veldig forundret. Derfor vil jeg si til deg, vi er gjenfødt til et levende håp. Halleluja. Et levende håp. Så vær glad i dette håpet. Det er et salig håp. Håpet gjør ikke til skamme. Og la oss holde rokkelig fast ved bekjennelsen av vårt håp. Det er en herlighet som venter. Så er det ikke noen av oss som er her i kveld som jeg håper skal møte ved den store hvite tronen. Jeg håper vi alle den dagen anskrige lyder skal få tog i samlet flokk. Og tenk for en fin skare der kommer her ifra Vigrestad som er frelst. Tenk for en sky. Derfor vil jeg si til deg, hvilken herlighet som venter oss. Framtid og håp. Vi takker deg, Herre. Priser deg, for du har overblikket. Og jeg ber, Herre, om at du vil holde eftermøte med hver eneste en av oss som er samlet i kveld. Herre, vi vet at reisebudet kan komme hurtig til noen av hver av oss. Vi lever i dag, det er hva vi vet. I morgen kan vi være fremme. Og hvor godt det er at vi har billetten i orden, Herre. Hvor godt det er at vi har en himmel som venter. Og vi vet det er en salighet du gikk for å berede. Så ber jeg, Herre, er det noen som er kommet inn i denne kveldstunden og er usikker på sin frelse, så la de denne kveldstunden få hvile i dette at de kan si ja, ja, til det du gjorde på Golgata, og holde fast i det. Det er nok å leve på, og det er nok å dø på. Så vil du gi nåde, Herre, av arbeid her på Vigrestad. Jeg ber om at denne høsten vi nå er gått inn i, må bli en innhøstningstid av bønnebarn, av frafallene, og hjemme sitter og blir satt i brand, og hvor du får vekke oss for den tiden vi er inne i, at det ikke er tid til å sove, men det er tid til å være fullt våken. Amen.